Hei, god morgen og velkommen til mitt kjøkken. Og god morgen. Ja, en ny dag og nye muligheter. Og vi har også noe å dele som vi har fått. Og det skal handle om noe viktig i dag. Og i dag så skal det handle hva Bibelen sier om å tilgi andre. Ja, vi har nok snakket om tilgivelse før, men det er faktisk et veldig viktig tema å ta om igjen og om igjen. For det er et tema som er uendelig viktig for oss alle sammen. Å bli påminnet dette, ja, det trenger vi, både du og jeg og alle sammen. Ja, og da sitter vi her og skal ha frokost, Magna. Ja. Ja. Og du har fått din sett vanlige kopp kaffe, eller kruskaffe. Ja. Ja. Og da skal jeg da ha teen min. Ja. Sånn. Åh, oh, det var full kanne i dag. Den blir så full, så jeg har faktisk problemer med å holde den. Jeg er ikke så sterk i armene, så jeg var før jeg merket det. I dag skal jeg ha sitronte og sånn lemon tea. Trining sin. Den er veldig god. Og se. Jeg pleier å ha en sånn søt moms oppi. Ser du den i dag, Magna? Den er pleid å ligge på bordet her. Akkurat nå så har hun henne små toddlere her også, så da kan jo det hende det at noe er så, skal vi se. Du ser litt under der, så kan jeg bare, der fant vi den. Danke schön. Sånn. Ja, og i dag så har jeg hadde ett hamburgerbrød igjen. Og det har jeg tatt. Og der har jeg skinke og ost på. Og så har jeg agurk. Og så har jeg delt i to. Sånn, se her. Det blir en sånn skikkelig big bite. Så det skal jeg ha i dag. Det er veldig godt faktisk. Jeg tenkte vi kunne få spist opp de to hamburgerbrødene. Så ikke de blir liggende. Og så måtte vi hive dem. Så det synes jeg ikke om. Så da fant jeg ut, da tar jeg det til frokost, og så slipper vi å hive noe. Ja, vi skal se hva Bibelen sier om å tilgi hverandre. Er ikke det viktig? Jo da, det er viktig. Har du tilgitt meg noen ganger? Mange ganger. Og jeg deg? Ja, sånn er det. Vi må leve i tilgivelsen. Vi kan ikke gå rundt og være sure på hverandre. At man kan bli litt sånn støtt på majesteten i et ekteskap, ja, det kan vi gjøre begge to. Men det er viktig å komme tilbake igjen til tilgivelse og gjøre opp og komme seg fremover og ikke sitte der med bitterhet og sånt. Det hadde ikke blitt noe godt ekteskap hvis vi skulle gått rundt og vært bitter og aldri ville tilgitt hverandre. Nei. Nei, vi hadde nesten ikke kunnet leve sammen da. Det hadde bare blitt kjefting og smelling hele dagen da. Det hadde blitt tungt. Ja, det hadde blitt veldig tungt. Det er i hvert fall helt 100% sikkert. Og vi skal se litt på dette her. Og først har jeg lyst til å synge en veldig fin sang som heter Takk at du tok mine byrder. Og jeg synes det er godt å vite det at Jesus, han tar byrdene våre. Han tar synden vår. Han tar de tingene som vi sliter med. Han hjelper oss fremover når vi ber han om det. Og jeg synes det at det er så godt å vite det at vi har en raus Gud som tilgir oss når vi ber han om det. Og han ser det at hjertet vårt angrer, så er han ikke snau om å tilgi. Det har han sagt i sitt ord. Takk at du tok mine byrder, et høyt fjell av skuld og av skam. Du bar det på skuldrene dine, du skulle løse son og falam. Takk at du bar mine synder, betalte min skyhøye skuld.
Jesus til evig tid. Ja, det er en fantastisk sang som Trygve Bjerkheim har skrevet her. Han har skrevet så mange flotte, dype sanger. Og Knut Ose er det som har laget melodien til denne her. Og han var mer en dikter, han Trygve Bjerkheim da. Men han har jo laget en del sanger og kjente sanger som vi synger i dag. Ja. Takk at du tok mine byrder, et høgfjell av syndersgang. Du lå det på skuldrene dine. Jeg synes det er så fantastisk. Ja. Så, jeg må unnskylde meg litt, men i dag har jeg en av mine dager der jeg har litt tåkete syn. Noen dager er bedre enn andre. Så hvis jeg tøyser litt, så er det på grunn av det at, wow. Ja, Bibelen er krystallklar om emnet om å tilgi andre. Det er han. Og vi skal lese noen kjente verser som vi har lest før. Og de står altså i Matteus 18, 21-22. Og der står, da gikk Peter til ham og sa, Herre, hvor mange ganger skal jeg da, mange ganger skal min bror kunne synde mot meg, og jeg tilgi ham? Inntil 7 ganger, Jesus sa til ham, ikke 7 ganger, sier jeg deg, men 70 ganger 7. 70 ganger 7. Ja, han tok jo ganske godt i Peter, synes han, når han spurte om han skulle gjøre det hele 7 ganger. Men Jesus, han sa 490 ganger. 490 ganger skal du tilgi den samme broren i Herren, eller søster i Herren. Det er jo det samme. Det er jo mennesker imellom det gjelder dette her. Og i Matteus 6, 14-15, så skal du høre en krystallklar tale også. For dersom dere tilgir mennesker deres overtredelser, da skal også deres himmelske far tilgi dere. Men om dere ikke tilgir menneskene deres overtredelser, da skal heller ikke deres far tilgi det dere har forbrutt. Det er faktisk en veldig alvorlig anklage. Og dette er det faktisk Jesus sier. Det er ikke noen andre enn han. Det kommer fra mesteren sin munn i Matteus 6, 14 og 15. Jeg synes det er veldig alvorlig. For dersom dere tilgir menneskene den urett de gjør mot dere, skal også deres far i himmel tilgi dere. Men om dere selv ikke tilgir, skal heller ikke han tilgi det dere har forbrutt. Jeg synes det virker veldig alvorlig. Og hvordan er det med oss? Går vi med en uforsonelig ånd? Går vi med en utilgivelsens ånd mot andre? Har du noe å klandre andre, så du syns at noen har gjort urett mot deg, eller lignende? Går du med bitter rot, som har gått gjennom år etter år etter år? Det er faktisk talt en alvorlig sak. Du må gjøre opp og tilgi og bli ferdig med det. Jeg har sagt dette før, men jeg synes det er en sånn tale og klar ting. Vi ser av og til på en kanal som heter ID-kanalen. Og det handler om det er mest kriminalitet fra Amerika. Og sånne ting. Sant? Det handler om det at politiet prøver å oppklare saker, da, kan du si, som folk som er blitt drept og litt forskjellig, skal de oppklare disse sakene. Og hvordan de klarer oppklare sakene, ja. Takk. Og
jeg synes det er veldig spennende hvordan de jobber, og hvordan de minste ting. Det kan være et lite frø, det kan være DNA fra et tre, det kan være en flue, det kan være en larve. Altså det kan være alt mulig, så de kan bestemme slik og sånn, og der er tidspunkt og sånn og slik, og gjennom det andre. Og jeg synes det er litt fascinerende. Derfor så kikker vi på det, fordi at vi synes det er så fascinerende arbeidet de gjør for å finne frem. Og det som har gått igjen når foreldre blir intervjuet, når deres barn for eksempel har blitt drept. Noen har jo unge mennesker som har blitt voldtatt og drept bare helt random, mens andre har barn som gjerne er blitt drept av kamerater og gjenger og alt mulig sånt. Det er forferdelig hvordan de holder på å bære på våpen i Amerika, og hvor lett det er å drepe. Altså det sitter ikke så langt inne mange ganger å ta livet av noen hvis de har noe imot dem. Og sånne ting. Og det er to kategorier. Det ene er de foreldrene som sier det. Vi kommer aldri til å tilgi drapsmannen. Han tok for eksempel vår datter eller vår sønn fra oss. Han fikk ikke lov å oppleve livet. Hun fikk ikke oppleve livet. Men dette mennesket er et monster. Dette mennesket, det har drept min aller kjæreste skatt. Jeg vil aldri tilgi. Men det som går igjen for disse, de er gjerne intervjuet lenge etter det skjedde, fordi at det tar av og til tid å oppklare, og så skal det ta tid med en rettssak og alt dette her, og de skal samle alle beviser og sånt. Og vi ser at disse menneskene som sier det, at vi vil aldri tilgi morderen, de lever faktisk talt i trelldom. Og de forteller hvor fælt de har det hver eneste dag. Savnet er så stort, de kan ikke rydde vekk eiendeler, ingenting, de må leve oppi det. Og har de flere barn, så er det intervju med dere, de barna, de føler seg til side, så de føler seg glemt. Det blir alt oppslukende med dette tapet av det barnet som de mistet. De er konsumert av hat og sånne ting, og venter gjerne bare på det at hvis personen har fått en dødsstraff, så sitter de bare og venter på dette. Og når de har fått opplevd det, så får de heller ikke noe fred i sjel da heller. Men så har vi de som sier det. Vi har tilgitt morderen. Og mange ganger kan det være veldig vanskelig å tenke, kan vi virkelig tilgi et menneske som har røvet vekk livet fra vår kjæreste skatt? Kan vi virkelig klare det? Men de som klarer det, de setter seg selv i frihet. Noen skriver brev til den som har drept og forteller, jeg har tilgitt dem. Og så forklarer de, vet du hvorfor jeg ville tilgi? Jo, for hvis ikke så har denne personen som har tatt livet av min datter eller min sønn fullstendig kontroll over meg og mitt liv også. Gjennom hele livet vil den personen kontrollere meg, og jeg vil ha det vondt resten av livet. Når jeg tilgir han, så kan jeg gradvis begynne å lege sårene og legge det bak meg. Jeg kan aldri glemme, og jeg vil alltid savne, og det vil alltid være sårt, men jeg kan få kjenne jeg kan gå videre med livet, og at jeg har lagt byrden av hat og vonde ting til side. Og det er det som er det viktigste essensen i dette her. Når man tilgir, så setter man seg selv i frihet. Det er ikke den personen som har gjort deg for eksempel noe. Den har ikke kontroll over deg lenger. Men den personen har kontroll over deg og livet ditt så lenge du går med en bitter rot. Og det er det jeg ville frem til. Og det er derfor det er så viktig å få dette ut av systemet sitt. For bitterhet kan faktisk bli en livsstil. Men den gjør ingenting godt i livet ditt. Bitterhet kan også føre til fysiske sykdommer, fordi at mye negativitet gjør noe med kroppen, og den brytes fortere ned. Det er også noe som er bevist. Å tilgi noen som har gjort urett, enten for en relativt liten ting, eller for en alvorlig og skadelig handling mot deg,
eller mot noen som er i din nærhet, som du er glad i, kan noen ganger virke som helt uoverkommelig. I noen tilfeller er det en prosess som virkelig tar tid. Likevel er Bibelen krystallklar på at det er nødvendig. Og det er ingen forbilde som med mindre hvis eller men. Eller det er ingen forbehold med mindre hvis eller men. Hvis dette skjer, eller men. Jeg, sånn. Altså, Gud krever at du skal tilgi. Men det er ikke lett å tilgi. Og man må gjerne arbeide med seg selv og be Gud virkelig om å hjelpe. Så med alt annet må vi se på vår forløper, høvding og mester som er vårt forbilde. Hva sa han når han hang på korset? Vi hadde hånt han, spottet han, tårnekront han. Ja, de hadde pint og plaget han. De lo ut av han. Han måtte bære korset sitt. Han datt under vekten. Han var helt forslått. Far, tilgi dem. Far, tilgi dem. De vet ikke hva de gjør. Det sa han. Han kunne hyttet hånd mot dem og si, ja, dette skal dere få igjen en gang. Bare vent til jeg står opp igjen. Jeg skal sitte dere i svarteboken, og dere skal få svi. Far, tilgi dem. De vet ikke hva de gjør. Kristus led urett. Grusom urett. Ingen kunne ha lidd mer urettferdig enn Kristus. Og noen av de siste ordene han sa, så jeg sa til deg, far, forlat dem, for de vet ikke hva de gjør. Er det lett? Nei. Er det umulig? Om du kan tro, alt er mulig for den som tror, sa Jesus i Markus 9,23. Så er det ikke umulig. Vanskelig, men ikke umulig. Alt er mulig for den som tror. Alt. Og når du ikke har styrken til det, når du vet at du ikke har det i deg å tilgi, må du finne det i Kristus. Alt makter jeg i ham som gjør meg sterk, står det i Filipperne 4-12-13. Alt makter jeg i ham som gjør meg sterk. Fjerner tilgivelse smerten du har lidd? Reverserer det ting som har skjedd med deg? Betyr det for eksempel at personen som har gjort deg urett ikke trenger å ta ansvar for hans handlinger? Eller hennes handlinger? Nei. Men du settes fri fra hatefulle, bitre tanker og den byrden som de er. Det er din frihet det gjelder her. Om ikke den personen vil være med på tilgivelse og ønsker å tilgi, så er det ikke ditt problem, men du har gjort det. Så kan en annen person bare leve i hatet sitt til han innser, eller hun innser, at det her var ikke noe vits. Tilgivelse er ikke bare for dem som du tilgir, men for din egen skyld. Slik at du ikke trenger å leve med den byrden. For det er vondt å leve med bitter rot. Det konsumerer deg fullstendig. Jeg skal ikke vitne om det igjen. Jeg har vitnet om det mange ganger. Jeg gikk i mange år med noe bitter rot. Og jeg fikk endelig tilgi, og jeg ble satt i frihet, og alt er vekk. Jeg tenkte meg selv at jeg ikke gjorde dette før. Men som sagt, det er ikke enkelt. Jeg mente at personen skulle komme til meg. Det var de som hadde gjort meg urett. Hvorfor skulle jeg tilgi? Jeg har ikke gjort noe, jeg. Selvrettferdigheten, har du hørt den? Selvrettferdigheten. Kanskje det var noe i de andre sine øyne som ikke du så selv med deg. Ikke sant? Men vi har en veldig stor selvrettferdighet. Og vi har veldig mange gode unnskyldninger for at vi rettferdiggjør våre handlinger, ikke sant?
Men er de gode nok for Gud? Jeg tror jeg kan si et stort nei til det. Men for dere som frykter mitt navn, skal rettferdssol gå opp med legedom under sine vinger, og dere skal gå ut og springe som kalver når de slipper ut fra fjøset. Malaki 4.2. Ikke det herlige ord? Det at du tilgir noen, betyr ikke at det de har gjort er godtatt. For det er absolutt ikke greit at folk gjør negative ting. Det betyr på ingen måte at det er ok og greit det de har gjort. Tillit er ikke implisitt i tilgivelse, og å glemme er heller ikke obligatorisk. Vi kan ikke bare slå av hjernen og si noe alt glemt. Det kan vi ikke. Og vi kan heller ikke si at det som blir gjort var riktig. Tilgi og glemme er ikke et sitat i Bibelen. Det er én ting å være varsom og bevisst, og noe annet å hate og bære nag. Folk som er negativ overfor deg, skal vi selvfølgelig være på vakt mot. Og vite at denne personen tror jeg ikke jeg har så lyst til å omgå. Du kan tilgi personen, tilgi det du har gjort, men du trenger ikke utsette deg for den personen. Du kan holde din avstand og tenke, denne personen er bare en som vil såre meg på alle mulige måter, så jeg vil velge å ikke ha noe med det å gjøre. Men jeg vil tilgi det han har gjort mot meg. Men jeg vil ikke tillate at han gjør det igjen med å være der som den personen er. Det er to forskjellige ting. For det går jo ikke an å glemme noe, sant? Vi husker jo tilbake helt fra vi var bitteliten. Helt i 4-årsalderen kan vi huske forskjellige ting som plutselig popper opp og dukker opp. Hjernen er jo en datamaskin. Sant? Så det at vi husker ting er en ting, men at vi tilgir og legger byrden fra oss, det er noe helt annet. Gud, han er rettferdig. Ideelt sett skal den som har skadet deg også angre og sone for det den personen har gjort. Men sørg for at din helbredelse er uavhengig av det. Det har vært ganger jeg har bedt mennesker om tilgivelse. Men det har også vært ganger der jeg ikke har bedt dem om tilgivelse. Fordi at, altså, det er de som har gjort det mot meg. Jeg har ikke gått til dem, men jeg har gått inn for Gud og sagt jeg skulle tilgi dem. Og jeg har bekjent min tilgivelse til Gud. Og det har vært veldig godt. Men hvis det er jeg som har gjort noe med en annen, da altså, er jo ikke det jeg som skal tilgi de, men det er de som skal tilgi meg. Da er det jeg som må gå og si, jeg vet at den gangen gjorde jeg slik og sånn. Kan du tilgi meg? Da er det min oppgave å gå til de personene. Og det kan være tøft, men så befriende etterpå. Og den reaksjonen du får kan være veldig positiv. Men den kan også være, nei, jeg er ikke interessert. Ok, du har tilgitt. Du har sagt at du er sorry. Da kan ikke du gjøre mer. Hvis den personen velger at du skal ha kontroll over livet hans med å fortsatt være bitter, ok. Da er det opp til den personen, men du er satt i frihet fra det, for du har bekjent. Det er vel en kjensgjerning at kvinner kan være mye surere enn menn. Fordi at det er bare sånn at kvinner har mye lettere å gå og bære nag. Og de har også lettere for ikke tilgi. Hvorfor vet jeg nå ikke. Det kanskje de ligger i naturen. Men selvfølgelig, det er jo menn der også ikke tilgir. Men jeg tror det ligger dypere i damene mange ganger.
leste det en gang i en psykologibok, men jeg husker ikke sånn detaljer, for det er så enormt mange år siden. Men det er riktig for noen å ta konsekvensen av deres handlinger etter en jordisk autoritet og lov. Og en dag skal de stå for Guds ansikt, og da må de gjøre regnskap for sine handlinger. Og mer enn alt er Gud rettferdig. Men dommen og hevn hører Herren til. Det er ikke vår. De syndene de er gjort mellom de og Gud, når du har bedt din tilgivelse, så er det ikke noe annet du kan gjøre. Det er viktig å merke seg at tilgivelse ikke bare er en følelse, men det er et valg. Det er et valg. Å velge tilgivelse betyr at du må gå til Gud på knærne for å få styrke til å tilgi. For det kommer an på hva det er. Det kan være for eksempel mennesker som har opplevd overgrep på forskjellige måter. Og det er vanskelig å tilgi. Det er vondt å tilgi. Det er noe som må arbeides hardt med. Men allikevel, det å klare... Altså, om du tilgir overgriperen, vil ikke det si det at du har godtatt det han har gjort. Det vil ikke si at det den har gjort er riktig. Det vil ikke si at det, denne overgriperen skal gå fri for straff. Og det skal han ikke. Han skal straffes for de konsekvensene som han gjorde mot deg. Men du kan allikevel tilgi for at du skal bli satt i frihet. Når han må ta sine konsekvenser for det han gjorde. Eller hun. Det å velge ikke å la hatefulle tanker herske hjertet, det er viktig. Det å velge å gå til Gud for å finne hjelp og trøst i stedet for å leve i fortiden, selv når våre følelser helst vil gjøre noe annet. Kraften vi trenger for dette får vi av den hellige ånd. Det står om Jesus, han som ikke skjelte igjen når han ble utskjelt, og ikke truet når han led, men overlot det til ham som dømmer rettferdig, står det i 1. Peter 2, 23. Hold deg nær til Gud, og i hans kjærlighet finner du alt du trenger. Halleluja. Ikke det herlig? Ja, sånn er det. Og det er viktig at vi skjønner dybden av og til. Det å sette seg selv i frihet, det å ha en god samvittighet innenfor Herren. At ikke vi har et hardt hjerte. Tenk om Gud skulle hatt et hardt hjerte til oss. Han kunne vel ha rett og bært nag til oss, sånn som vi har holdt på opp gjennom tidene. Alle mennesker. Men han er vårt forbilde med å tilgi. Det skal vi gjøre. Så skal du få kjenne at du kommer inn i frihetens fullkomne lov. Det er bare fantastisk. Da skal jeg spise. Og da har jeg deilig sitronte her. Og jeg har mine gode hamburgerbrød her. Med ost og skinke. Og så har jeg sånn agurk på. Så nå har jeg sånn skikkelig big bite. Mm. Den var stor. Det var sånn skikkelig Sørensen smørbrød. Dere vet vel hvem Sørensen er. Alle har vel vært borte blonde i alle tilfeller med vår generasjon. Da Godbert Sørensen han skulle ha sånne høye smørbrød. Derfor kalte vi det for Sørensen smørbrød. Ja. Da skal vi til slutt synge en sang som handler om det at vi er tilgitt.
Og den kan jeg få lov å være med på, for den har jeg grepene på mange. God morgen, Liv-Helene og Trine og Tove, Kjell, Astrid og Kari-Helene. Gud velsigne dere rikelig. Så koselig at dere vil kommentere og si at dere er her. Kan dere kore, så er dere med å synge kore. Livet blir ikke alltid slik vi tenker. Synd og skam kommer inn i vårt liv. Det begynner.
Halleluja, ikke det herlig? Sånn er Gud. Han kaster all vår synd i glemselser. Så ditt spørsmål, mitt spørsmål til deg, kan du kaste andre synd i glemselser? Ja, ikke sånn at du ikke husker det, men i glemselshav på den måten at du tilgir og får det vekk for godt. Ja. Da skal vi velsigne hverandre. Herren velsigne deg. Da var det det jeg hadde å dele med dere i dag, og jeg håper det at hvis du har noe som trenger å bli tilgitt, så skynd deg å få det ut av systemet. Ikke sitte og bur på det, og ikke gjem på det. Det gjør deg ingenting godt. Og Gud, han har sagt i sitt ord at vi skal tilgi hverandre. Det er viktig. Så lev i tilgivelsen. Og sett deg selv i frihet, så skal du få kjenne hvor godt det er å leve. Ha det godt. Vi snakkes igjen.